5, Steffen Sjøvold Igensjøen. Nummer 6, Elias Løkkebø Lekva. Nummer 7, Nikolai. Spilt i 1 minutt, og Kaupanger går opp til 1-0 med spiller nummer 20, Sindre Røyby. Thank you.
Det er jo alle som er nærmere. Det er jo alle som er nærmere. Det er jo alle som er nærmere. Det er jo alle som er nærmere.